jobber med rett rundt hjørnet, fortsatt på iTunes, fortsatt med shit. Det samme kan vi si om co-hosten min. Lag noe lyd for Pats One! Sjekk ut Nichols på de samme kanalene. På min venstre hånd, Gansberg Evneverk. Dere så han i en ekstremt bra debut på Blå. Martin Massiv! Andre skistid det siste året. Lag noe lyd for Tomito! Det er Martin Massiv som begynner, høyt og tydelig. Vi er klare når du er klar. Ok, så sånn ser det ut her. Bra sted, men blir bedre når jeg har plassert et gevær mot hjernen din og blitt med på å dekorere det selv. La meg først illustrere hvor mye bedre jeg er. Hadde vi vært to sektledere, hadde jeg lurt med meg flere personer. Hadde vi vært to filmer, hadde vi hatt kulere eksplosjoner. Hadde vi vært to vaskemaskiner, forbrukervennlige versjoner. Hadde jeg vært mer miljøvennlig, utstyrt med flere funksjoner og større trommel med per sekund 1000 flere rotasjoner. Du har funny bars iblant, jeg har kul mot depresjoner, men jeg sier det som det er, for ikke bruke noen metaforer. Du er kun nok en av Guds udugelige kreasjoner, med flere tap under beltet enn publikumsreaksjoner. Og jeg skal liksom gå fra tidenes debut og så mot deg. Du er bare med fordi eliten begynner å gå lei. Sånn i tilfelle du begynner å merke konspirasjonstanker om å være verdig det her idolet som motstander. Jeg er hvit søppel. Du har kidningen i skis, skjønner stimsvømmer, mens jeg er ute og utforsker stristrømmer helt alene. Og med kun deg som bevis dømmer jeg dine foreldre dårlig til å velge adoptivsønner. Er det med deg? Ja! Du har sett hvor overvurdert du blir, så kommer du alltid til å ligge nederst. For du er lagd for å bli pisset på som en graviditetstest. Martin Massiv, du er så fæl og døll at jeg ikke kan forstå det. For du sa at du er den beste når du ikke er fjern eller trøtt, som er sånn 1 eller 2 dager i året. Du sa så sist du battlet at du skulle knuse telefonen til svensken, fordi han tok opp telefonen for å lese teksten, han hadde glemt den. Og da lurer jeg på en ting. Hva er det som foregikk inni hodet ditt når han gjorde det igjen foran deg og du ikke gjorde en dritt? Jeg kan ikke tro at du stod og ikke gjorde noen ting. Jeg heter Martin Massiv, jeg skal knuse telefonen din! Men jeg er godt forberedt, så min er forsikret. Ja. Så det vil ikke vært til noe bry. Du kan prøve så mye du vil, men jeg kommer bare tilbake med en ny. Og det skulle seriøst forestille din debut. Jeg trodde de eneste som knuste telefoner var jenter som drekker for mye på byen. Du er ikke i stand til å være en mann som står for det en sier. Hvem som helst kan skrive tomme trusler som rimer. Så uansett hvor overvurdert du blir, er du ingen topp 10. For når alt kommer til alt, er du en fitte som står helt stille og tier. Time. Ja, du føler deg slem. Det er bra du forsikrer av telefonen etter at jeg har bevist at jeg ikke ødelegger den. Du snakker rart. Jeg tror du har språksenter som gjør deg tilpasningsdyktigere blant Cro-Magnon-mennesker. Jeg tror du innerst inne vet å høre hjemme i en grotte. Og jeg hørte du betalte Rese penger for å choke. Og bra hva du sa, du var tydelig for å formulere deg, Tomito. Du er blant skistevis topp 3 dårligste til å formulere seg, Tomito. De fleste tangarter kommuniserer bedre enn deg, Tomito. Men du er et forbilde i forhold til å engasjere seg i nødrim. Du er for mongo til å bli, nå er bare en unge Tomito. Har gjennomgått 1 og gleder seg til lobotomito. Har insekt som du vokste opp på en pol i en iglo, oppdaget South Park og endte opp med pungen i en mikro. Og du er tydelig for å formulere deg. Er det nytte for noen? Du låter mer som Google Translate, sin lyttefunksjon, antageligvis som et reklamestunt har bygd en person og ga han en kropp som trygler han om å begynne å sykle til skolen. Altså mer tydelig enn velformulert når du prater. Du kunne gjort deg forstått på en NSB-tog høyttaler, den jævla taper. Hvert eneste battle jeg tar, så blir jeg bare bedre og bedre gratis. Jeg betalte ikke Resen for å show, han gjorde det helt gratis. Han pleide å være med en gruppe som het Gratis Narkotika, men det måtte de fort legge ned, for det viste at Gratis Narkotika finansielt ikke var noen god idé. Så dere var ikke akkurat de vakreste på markedet, med tanke på at de eneste som ikke ga blanke var et par blakke knarkere. Så det var ikke mye livsgnist i din business, og det har vært litt trist når fanbasen består av to junkies og shit rich. Så det kommer til å være back, er du ekspert og drar det bare stadig lenger. Når du først skal velge et kleint gruppenavn for å få oppmerksomhet, hvorfor ikke bare kalle dere Gratis Penger? Ja, jeg kan ikke fordra det bomsete homotrynet ditt. Det var kun en fet linje som alle husker, og det er monobrynet ditt. Ingenting å ha jo monobryn, for faen. Monobrynet ditt, yo. Kan noen si hvorfor jeg skal bruke tid på sånn sjukt flau dust når jeg både skal battle Bru og Nico Mack i august, og etterpå battler jeg kanskje Daniel J eller han bare for moro skyld? Poenget med det hele er at jeg er fleksibel og kan møtes på midten som et monobryn. Det lukter desperasjon av at Skis lot deg forbli, men og sikkert ikke engang din godtroende mor kan begripe. Men kall meg utradisjonell, om du har mot til å si det. Men før jeg tok en battle, valgte jeg å bli god til å skrive. Og tok meg tiden til å stille, siden Skils forplikter. Og 9 av 10 kids i Skis nå er konfliktsky fitter som ikke er vittig, men på død og liv skal flippe vitser. Og ingenting sitter der mer enn at jeg har blitt litt bitter. Masse halvbite av stiler full av mumling og nøling. Eneste batteren som foregår er i dummeste nødrim. Skatt på død og liv av publikum, views og 20 dommere, men dropp av delen der man blir flink til noe underholdende. Og du har iver, men ikke anlegg for rim eller for ord. Kjipt egentlig, noen med litt mer personlighet og litt mer intelligens kunne gjort Skis revolusjon med det nye nivå på ligaen og din dedikasjon. Hvilket tar oss til min situasjon. Byen er liten, er det for dårlig når jeg kan gå fra debut til eliten, gå hjem og øve. Og det verste der skulle liksom forestille at du er superslem. Du har kledd deg som Michael Jackson i dag, uten et hjem. Det er jeg som er kongen av Revolver. I alle dette stedet er i livet. Du kunne sikkert ikke vært der i dag hvis det ikke var for batterne mine. Alle på dette stedet vet allerede, så jeg trenger ikke engang å lyve. Jeg spiser en pakke bokstavsjeks og driter MC Magnus i trynet. Så det er smålig at du skal komme hit og prøve å føle deg størst. Når Nils skulle starte ny klubben sin her nede, måtte han faktisk høre med meg først. Så ikke tro at du kan komme her med det flowen der og sånne klær i sommervær, og tro at du kan være kongen her når versene dine er sjela til å holde på med å savne tær. Jeg mistet stemmen, Frank. Så drepe deg et vers er rett og slett for lett, som å drepe et skjelett. For du kunne like gjerne brukt en bokstav når du skriver vers. Sett, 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 sett. Du sier du slakter mange slaktere, men det er ikke fett. Og du tror du gjør denne dritten her som det var jævlig lett. Og at du ikke kan stå for en dritt er ikke verdt min respekt. Så tusen takk for at dere kunne komme til Revolver og se en stjerne bli drept.